place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. Da er vi på'n igjen med en ny roadtrip. Denne gangen altså til Nord-Norge, hvor vi egentlig dro med oss det meste som var av interessante plasser hele veien rundt. Vi startet på Hemnesberget, litt sør for Mo i Rana, en idyllisk liten by. Selv om de dessverre har slitt en god del de siste årene med at mye av næringen har forsvunnet, eller blitt lagt ned. Videre til Polarsirkelsenteret, en kilometer sør for den faktiske Polarsirkelen, som markerer grensen for hvor du kan få midnattssol på den lyse tiden av året og stummende mørke på vinteren. Et stilig senter, og selv om Polarsirkelen ikke er tilbake igjen før om 20 000 år her, så kunne vi absolutt leve med det. De har bygd opp et flott senter for å markere Polarsirkelen. Vi tok turen inn også, vi er på selve senteret for å få med oss det der inne. Og det var virkelig mye med souvenirer, det skal du få se. Night to turn into day.
Polarsirkelen var en flott opplevelse, som jeg absolutt anbefaler. Selv om jeg vet at de er litt lei av å ikke like at folk absolutt skal stable småstein i småsteiner i seg. Det ødelegger vel naturens naturlighet. Ja, too late. Vi tok veien videre og var oppover Saltfjellet E6-en mot Bodø. Gikk fremover. Jeg skjønner jo hvorfor at de ønsker å få fiksa på veien. Før Bodø stoppet vi ved Saltstrømmen, verdens kraftigste malstrøm. Og her skal man ikke la seg lure av idyllen. Vi kom over til Lofoten på senkvelden, så vi kjørte bare litt sørover til Å, hvor det var en stor parkering. Maks 6 timer stod på skiltet, men det var heldigvis ingen kontroll, så vi fikk sove natta igjennom etter en lang dag. Men før det så tok vi oss en tur ned gjennom bygelsen og ut på Moloen, og fikk sett litt på det Å her som er sydspissen av Lofoten. Og hvor E10 starter. Og det er allerede her, altså det er jo så mektig natur. Hva fuglene måtte mene om det, det aner jeg ikke, men den så ut som den trivdeste dem han. Han har tatt kvelden dem også. Men å komme til Lofoten og
se innover her. Det er jo idyll da. Men det er sommer og det ikke. Det er sannsynligvis noe heftig på vinteren. Men ja, det er bare å nyte. Vi kjørte opp til Reine, som er kjent for Reinebrinken. Vi klatret ikke opp den, men vi fant den discgolfbanen der. Og for oss som kanskje er litt mer hekta på det, så var det midt i blinken. Og det her må være verdens fineste discgolfbane når det kommer til utsikten. Altså en bane med så majestetisk natur har jeg vel aldri sett. Det her var virkelig artig opplevelse. Litt vindfullt, ikke overraskende, men så det gir jo litt sånn utfordringer i forhold til det her plassbitene skal prøve å hive da. Men hva gjør vel da? For det første så er vi ikke verdensklasse, for det andre så var det jo bare en sandfryd å gå her. Det er bare å nyte. Won't you stay?